God morgen, Vendøle. Gratulerer med dagen 17. mai 2021. Nok en gang så blir ikke 17. mai sånn som vi hadde tenkt oss. Det blir digitalt og koronatilstande. Men 17. mai er det uansett, og vi skal få en liten fin stund her nå på morgenen med bautaen. I dag skal Inger Turid Tonstad, leder av Levekårsutvalget i Vennesla, holde 17. mai-tale her med bautaen. Vær så god, Inger Turid. Kjære bygdefolk, gratulerer med 17. mai, med hele Norges feiring av grunnlovsdagen. Selv om feiring i år ikke er den festen som samler og forener oss alle der vi bor i bygd og by. Alle kan ta del i festen og feiringen, fordi grunnloven er en del vi alle har rett til. En nasjon med gode lover, som gjelder for alle, som sikrer rettferdighet, som etterleves og respekteres av myndigheter og innbyggere. Det er en forutsetning for fred og frihet. Vår frihet var truet i 2. verdenskrig. Og når vi hvert år starter 17. mai-feiringen med å samles ved bautaen, så er det til minne om ni Vendøle, som ga livet for Norges fridom, som det står her på bautaen. Det var Gustav Staahl, 30 år, Knut Almedal, 30 år, Egil Sande Andersen, 30 år, Trygve Larsen, 34 år, Ragnar Andreasen, 26 år, Ola Jakobsen, 30 år, Reidar Olsen, 27 år, Finn Kristiansen, 26 år, og Tobiasen, 45 år. Alle menn midt i livets beste år. De kjemper på ulike arenaer, som krigsseilere og i motstandsarbeid som førte til konsentrasjonsleire. En var på panserskipet Eidsvoll, som ble senket ved Narvik natt til 9. april 1940. Alle deltok bevisst om at de risikerte livet. Men de var trofast til verdier som er større enn deres eget liv. Og for det var de villige til å kjempe og risikere livet. Tenk på krigsseilerne som deltok i transport av livsviktig materiell til allierte og til nødvendige matforsyninger. Tenk på at de var langt til havs og aldri visste når de kunne bli rammet av torpedoangrep fra en tysk ubåt som førte til den visse død. Ved bautaen i dag er det viktig å hedre deres minne, for å bli minnet om det de kjemper mot og hvor krigshandlinger er. Det er død og ødeleggelse for mennesket og for samfunn. Og det er viktig å hedre deres innsats mot en krig som var på grunn av maktmisbruk, og som førte til enorme lidelser og ødeleggelser. Vi skal ikke minnes at vi vant over fienden over tyskerne, men vi vant over nedbrytende krefter i samfunnet. Krefter som ikke verdsetter det enkelte mennesket, som ikke bygger på et menneskesyn om at vi alle har samme verdi, menneskeverd og rettigheter. Det var mangel på respekt, for det enkelte mennesket kan føre til ødeleggelser når det får vokse og forplante seg, som førte til dannelse av De forente nasjoner i 1945, og nødvendigheten av et felles globalt menneskesyn ble grunnlaget for FNs verdenserklæring om menneskerettigheter av 10. desember 1948, datoen da en deler ut Nobels fredspris. Dette er et viktig styringsdokument for hele verden, men det er også et verdidokument på hvordan vi mennesker skal omgås hverandre. For de samme nedbrytende krefter som forårsaket krigen i 1940-1945, det har vi i dag. Det er like levende i ethvert samfunn, også her i Vennesla. Kampen
kampen mot de nedbrytende krefter kan vi alle kjempe mot, der vi lever våre liv i møte med andre mennesker. For menneskets verdi og frihet, det gjelder på alle plan. I det enkelte møtet mellom mennesket, og på det overordnede i styring av et nasjon. Bygger vi våre liv på at vi vil bruke det til å gjøre noe godt for hverandre, sånn som Røde Kors og speiderne som vi har her i dag. Til å inkludere de ensomme, ta vare på de sårbare, for det kan vi alle i ulike faser av livet. Da viser vi i handling respekt for menneskeverdet, og det grunnlaget for et liv og en nasjon med fred og frihet. Den som uttrykker det best er Norald Grieg i diktet «Til ungdommen». Det ble skrevet i 1936, da en etter hvert fikk kjennskap til Hitlers ideologi og raseideologi. Og Europa var på randen av en ny krig. Diktet kan være en veiviser for det vi bruker våre menneskelige ressurser til. Hva vi prioriterer, det er ikke bare mynter på ungdommen, men for mennesker i alle aldre. Kringsatt av fienden går inn i den tid, under en blodig storm, vid deg til strid. Kanskje du spør i angst, udekket åpen. Hva skal jeg kjempe med? Hva er mitt våpen? Her er ditt vern mot vold. Her er ditt sverd. Troen på livet vårt. Menneskesverd. For all vår fremtids skyld. Søk det og dyrk det. Dø om du må, men øk det og styrk det. Stilk og granatenes glidende bånd. Stans deres strift mot død. Stans det med ånd. Krig er forakt for liv. Fred er å skape. Kast dine krefter inn. Døden skal tape. Edelt er menneske. Jorden er rik. Finnes her nød og sult. Skyldes det svik. Knus det. I livets navn skal urett falle. Solskin og brød og ånd eies alle. Da synker våpnenes maktesløs ned. Skaper vi menneskeverd. Skaper vi fred. Den som med høyre arm bærer en byrde, dyr og umistelig, kan ikke myrde. Dette er løftet vårt fra bror til bror. Vi vil bli gode mot menneskenes jord. Vi vil ta vare på skjønnheten, varmen, som om vi bar et barn, varsomt på armen. Til slutt, takk til deg som har sine navn risset inn i bautaen. Det de viste av mot og handling og gjorde en innsats for oss alle. Kampen var ikke forgjeves. Det har vi erfart i fredsår i 75 år. Og lykke til med feiring av grunnlovsdagen, av 17. mai og av friheten. Takk. Kringsatt av fiender, gå inn i din tid. Under en blodig storm, vid deg til strid. Kanskje du spør i angst, udekket åpen. Hva skal jeg kjempe med? Hva er mitt våpen? Edelt er menneske. Jorden er rik. Finnes her nød og sult. Skyldes det svik.
knuste i livets navn. Skal urett fare, solskinn av brød og ånd, eies av alle. Da synker våpnene makteløs ned. Skaper vi menneskeverd, skaper vi fred. Den som med høyre arm bærer en byrde, dyr og umistelig, kan ikke myrde. Dette er løftet vårt, fra bror til bror. Vi vil bli gode mot menneskenes jord. Vi vil ta vare på skjønnheten varmen, som om vi bar et barn, var som på armen. Da skal Iva og Inga Turid få hver sin 17. mai-krus, som er lagt på Månedlitt håndverk. Tusen takk for flott sang, og tusen takk for flott tale. Dagen hadde ikke vært den samme uten dykken. Tusen takk. Da vil vi takke for fremmødet her med bautaen. Så vil jeg minne om noen få punkter fremover i dag. Klokka 11 så kan du ikke gå inn på kommunens hjemmeside og se hovedprogrammet fra Kulturhuset. Fra klokka 1 til klokka 3 så vil det bli bilkortesje rundt i hele kommunen, eller i hele Nedre Vennesla. Og klokka 13 så vil det også, hvis været tillater det, så skal det være hangglidere med 17. mai-farvann. Rødt, hvitt og blått. Og klokka 23 i kveld så skal det være fyrverkeri bort på Måsestranda. Men vi anbefaler dykkene ikke samle dykken, men se det hjemmefra eller se det på avstand. Fyrverkeri er finest på avstand. Da vil jeg avslutte med Elias strofe fra Salma til Elias Blix, Nå livner det i lønner. Du spår at Gud oss lager en bedre vår en gang. Og det får vi håpe at neste år kan vi samles her med bautaen fysisk. Takk for i dag, og ha en fin 17. mai.